Onsdag kveld var det Ivar Dyrhaug sin siste innspilling av det folkekjære fredagsprogrammet Bit for bit. Den erfarne programlederen hadde som vanlig med seg fire artister og ante fred og ingen fare, da flere kjente artister stormet ut på scenen med egenkomponert tekst til han. Ivar Dyrhaug, du har springet i vår sjel. Ja, hvorfor ble det sånn? Hvordan kunne det vare så lenge? Jeg har lyst til å egentlig spørre om, for det er mange år siden at tanken begynte å streife meg at nå må det snart være slutt. 17 år har vi laget programmer, og det synes jeg er en helt utrolig opplevelse. Og jeg er veldig glad for at vi greide å slutte mens leken var god, og at andre yngre krefter kan ta over. Hva har Bit for bit betydd for deg? Det har betydd masse glede, masse overskudd, masse opplevelser som jeg setter utrolig pris på, fordi jeg har fått så mye av artistene i form av at de har sunget så fint, opptrådt og vært så bra. Og det løfter meg, rett og slett. Maria Hauka Smittet og Sylvia Nymoen var blant artistene som fikk være med på den siste sendingen. Det var veldig, veldig gøy. Utrolig fin gjeng å få lov å lage siste programmet med, men veldig med modig også, selvfølgelig. Ja. Nei, det har vært... Ivar har alltid vært en veldig støttende og fin person å ha rundt. Så det er gøy. Det er litt vemodig at han skal slutte. Men for Ivar blir ikke fredagskveldene noe særlig annerledes enn før. Dette har vært i opptak i Borker, sånn at vi har jobbet veldig intenst en periode, og så har jeg gått hjem og glemt alt sammen, og så har jeg sittet og sett på Bit for bit og gjettet jeg også sammen med alle de andre. Har du sett på hver eneste fredag nesten, eller? Jeg har aldri takket nei til en invitasjon for at jeg skulle se på meg selv, men jeg har prøvd å få meg programmene i opptak etterpå. Da. Hva synes du om etterfølgeren din? Ja, en fin fyr. Veldig fin fyr. Flink artist. Flink sanger. Han har jo laget disse Beatles-showene, så han viser at han har røtter også. Han begynte jo helt tilbake i 1963. Har du noen sånne hemmelige tips til han, eller? Nei, det har jeg ikke. Han har veldig store føtter og gode bein å stå på. Han greier dette selv, uten at gamlefar blander seg. Hva er det beste bit for bit minnet ditt, da? Nei, det er umulig. Dette. Slutten.